kan. Oh, hei, der er dere jo. I dag så skal vi først se en film, så skal vi synge og danse litt, og så skal vi se på tegningene som dere har sendt meg og Ari. Men aller først så skal vi se den filmen. Og den filmen vi skal se, den handler om alle de fantastiske tingene Jesus gjorde mens han levde her på jorda. Jesus helbredet menneskene. Jesus dro ut og talte og forkynte Guds ord til folk. Ryktet om han spredte seg veldig fort. Det gjorde det nok fordi Jesus talte Guds ord på en ny måte. En måte som folk ikke var vant til fra før. Og samtidig så levde han sånn som han talte om. Når han fortalte om Guds ord, så talte han ut fra Guds ånd som han hadde i seg. Ryktet spredte seg også fordi han utførte mange mirakler for menneskene. Et mirakel er noe som man tenker er umulig at kan skje, eller for et menneske å få til. Men Jesus hadde jo Guds kraft med seg, og derfor kunne han gjøre disse miraklene. En gang gjorde Jesus noe som virkelig virket umulig. Det går egentlig ikke an å forklare hvordan det gikk an, for det var jo på grunn av kraften som kom fra Gud at det var mulig. Jesus var kommet til en liten landsby. Her ventet det mange mennesker som ville møte han og høre hva han hadde å si. Det kom også en mann som het Jairus. Han hadde hørt om at Jesus helbredet de syke, og nå var datteren hans blitt så syk at hun holdt på å dø. Han spurte Jesus om han kunne komme hjem til han og hjelpe datteren hans. Det var et stykke å gå, så de måtte forte seg. Da de hadde gått en liten stund, kom plutselig en fra huset til Jairus løpende. Han sa at Jesus ikke trengte å komme. Datteren til Jairus var allerede død. Det var for sent. Jesus hørte det som ble sagt, men sa til Jairus at han ikke skulle være redd, men tro på han. Jesus ble med til datteren allikevel. Da de kom frem, så Jesus at huset var fullt av mennesker som gråt og klaget. Da sa han til dem, «Jenta er ikke død. Hun sover bare.» Da begynte de å hånle av Jesus. De visste jo at hun var død. Men Jesus, han jaget alle sammen ut av huset. Så gikk han bort til senga, der hvor jenta lå. Jesus snudde seg mot jenta og ba henne om å våkne opp. Og rett etter at han hadde sagt det, åpnet hun øynene sine. Hun levde igjen. Foreldrene hennes ble overlykkelige. De skjønte at det som akkurat hadde skjedd, var et mirakel. Jesus er jo ikke på jorda lenger. Nå er han i himmelen. Men kan han fortsatt hjelpe og helbrede mennesker? Ja, det kan han, og det gjør han også. I Bibelen så står det at hvis man tror og ber, så skal Gud hjelpe den syke. Noen ganger så kan man be til Jesus om at noen skal bli friske, og så blir de det. Men det er jo ikke alltid det skjer akkurat sånn vi ber om. Det betyr ikke at Gud ikke har hørt bønnen vår. Han hører og hjelper oss uansett. Men på den måten som han ser er til det aller beste. Fordi han elsker oss så høyt. Jeg tror ikke vi klarer å skjønne hvor glad Jesus egentlig er i oss. Men det er helt sant. Han elsker oss, og han elsker å gjøre det godt for oss. Og selv om han ikke er på jorda lenger, fordi han er jo i himmelen, så er han fortsatt med oss. Han kan se deg og meg akkurat der vi er, og vi kan be til ham om alt. Så om noe er vanskelig, om noen er syke, eller hva enn det måtte være, så kan vi be til ham, og han vil høre det, fordi at han har lyst til å hjelpe oss. Og det er ikke sikkert at han hjelper på akkurat den måten vi ber om, men det er fordi at vi vet at han vil hjelpe på den måten som er best for deg og meg. Og det kan jeg faktisk en sang om. Har dere lyst til å bli med på den?
En som alltid hører på, en som alltid vil forstå. Er noe vanskelig, kan han gi gode råd. En som ser i hjertet inn, kjenner hjertetrangen min. Og alltid når jeg ber, gjør han meg trygg og glad til sinns. Om jeg er redd, og om noe vondt har skjedd. Om alle ting kan jeg alltid få be til deg. Om jeg sitter eller står, overalt hvor enn jeg går, så ser han meg og verner meg, og hjelp jeg alltid får. Alltid kan få be til deg, at du har tenkt ut alt, så det blir best for meg. Derfor er jeg trygg og glad, leder livet dag for dag. Og når det blir litt vanskelig, så kan jeg alltid si. Er dere spent på hvilke tegninger jeg har fått inn denne uka? Det er i hvert fall jeg, og jeg vet at vi har fått inn noen ganske fine. Så vi må nesten rope på Ari. Ari! Ari! Hei, Voice! Nå skal vi se hva du har tatt med til oss. Og dere, jeg tror Ari er ganske glad han også for at Jesus kom for å hjelpe oss. Selv om han ikke kan si så mye om det, egentlig. Men nå skal vi se hva slags tegninger han har tatt med. Oi, igjen, det er skikkelig mye fint oppi her. Ari, se hva vi har fått. Se. Takk for at dere var med, og nå synes jeg at vi skal synge det siste refrenget en gang til, med bevegelser. Så syng og dans, og bli med!